sånn gjør ting man er redd for. Hvis det er bassin og tung, kan vi jo hive det i bassbanen og sånt. Da er man modig. Mm. Det er jo modig for en som har flyskrekk og flyg. Og det er jo modig for en som har høydeskrekk og gå på fjell. Men sånn stor bjørn som stod rett foran deg, prøvde å spise deg. Måtte du være modig? At du er modig å gjøre ting og sånt. Stått helt sånn. Ja, nå har jeg tenkt litt på det. Og det er jo et veldig omfattende begrep, å være modig. Mange vil vel si at det er å være uredd og fryktløs. Men egentlig så er det vel å være engstelig og likevel gjøre ting eller foreta seg ting.